Berit, jenta mi, koser seg i boksen med gress. Det er vanlig ren jord. Kjøpte på plantasjen denne gangen, eller så kan man kjøpe på felleskjøpet. Som uten tilsatt noe. Eller så kan man lese på pakkene, for det er mange som er tilegnet mat. Og det står at de er miljøvennlige. Og ikke tilsatt noen kunstige midler, da kan man bruke de. Jeg måtte lete ganske lenge for å finne riktig jord. Dette her er kattegress. Det er mye av det på tropehagen zoo som man kan bruke. Gnagergress eller kattegress. Det finnes refillposer og vanlige poser, men jeg har prøvd begge deler. Det er vel billigst med refillposene som koster 19 kroner. Sånne andre bokser kan koste 70. Ja, hva var det for noe? Lille vakre jenta mi. 2 år og 3 måneder. Glad for hver eneste dag jeg får med henne. Sliter litt på natta, men med surkelyder, men hun er bra på dagen og vil ut hele tiden. Som når hun var liten. Det er ikke så veldig mye i sofaen her akkurat nå, det er bare den her. Hun trenger liksom ikke så mye alltid. Nei. Det er ikke alltid du trenger så mye, for du liker bare å rusle rundt og ja, koser seg der. Håper alle får en fin helg. Hilsen Berit, gamle mor og meg, Sara. Ha det. Kose seg.